Piazza del Popolo og entreen Betegnelsen Piazza del Popolo, som betyr folkets plass, skriver seg fra kirken Santa Maria del Popolo, som ligger til venstre for byporten når man kommer inn. Der lå det opprinnelig et kapell som ble reist og betalt av befolkningen i Roma for å feire i begeistring korsfarernes erobring av Jerusalem i 1099. Det var altså innenfor murene man første gang møtte det romerske folket. Herfra spredte de sine initialer, SPQR, over hele byen, på kumlokk, på søyler, på vegger og kunstverk. Forkortelsen SPQR, som står for Senatus Populusque Romanus, som altså betyr Senatet og det romerske folket, har helt siden republikken, og da lenge før keisertiden, synliggjort romernes selvbevissthet. Helt fra den nåværende bymuren sto ferdig i 275 etter Kristus, hadde alltid ligget en åpen plass inntil portmassivet. Her kunne man slå seg ned etter å ha forsert de siste lange kilometerne på via Flaminia som førte inn til Roma. Denne gaten via Flaminia er snorrett og ble anlagt som en nordgående marsjlinje direkte til Europa ca. 500 år før murene ble reist. Entreen og presentasjonen Plassen ved byporten er Romas entré. Slik har det alltid vært i byenes historie. Som førsteinntrykk for de tilreisende var det ved inngangen at en by presenterte seg. Selvfølgelig så hadde slike forplasser også praktisk betydning, det åpne rommet ga armslag for forsvareren i tilfelle fiender brøt igjennom, og i fredeligere tider ble de brukt som markedsplasser for salg av varer som bøndene kom inn med fra jordene utenfor murene. Det å presentere seg og sitt ved inngangen er for øvrig en allmenn foreteelse, også i boliger. I antikkens domus ble de besøkende tatt imot i det høytidelige atriet av verten. Men også av vertens forfedre som så ned fra portrettbyster på veggene omkring. Senere i engelske haller var det peisen som var det første som møtte gjestene, men også familieportrettene som hang opp langs trappeløpene. Og i renessansen fikk verten malt flotte prospekter av sine eiendommer på veggene i forhallen for å overbevise den besøkende om at familien hadde god råd. I vår tid er det de færreste som har haller. Allikevel så gjør vi det samme i våre egne vindfang, vi er formelle når gjestene kommer inn med blomster og hilsener. Og når gjestene går ut samme sted etter en løssluppen fest, så blir det hele plutselig formelt igjen, vi strammer oss opp, de takker for seg, skriver i gjesteboken, og alle ønsker hverandre på gjensyn. På Piazza del Popolo er det hele Europa som blir mottatt som gjest. Førsteinntrykket av plassen er at den er symmetrisk, storslått og åpen. Dikteren Johan Wolfgang von Goethe kalte den for verdens vakreste mottagelse, og plassens utforming ble gjennomført gradvis siste gang på begynnelsen av 1800-tallet. Den første store opprustningen etter middelalderen ble satt i gang etter motreformasjonen på slutten av 1500-tallet. Motreformasjonen startet etter at Martin Luther i 1517 hadde brukt døren i Wittenberg til å protestere mot avlatshandelen. Luther ble lyst i bann, og det er blitt sagt at pave Leo den tiende red ute på jakt da kureren kom løpende med bannbullen til signering. Hadde han ant konsekvensene, så ville han iallfall ha gått av hesten. Det ble iallfall et voldsomt oppstyr i Roma da man etter hvert erkjente at halve kristenheten var skallet av, og pavene skjerpet våpnene for å gjenerobre alt det tapte med nypusset teologi, religionskriger og storslått arkitektur. Blant den første arkitekturen man grep fatt i, var nettopp Piazza del Popolo. Det var spesielt viktig å rydde opp her, der Roma skulle presentere seg. Kanskje også fordi kjetteren Luther hadde bodd ut mot plassen da han var på besøk som munk, og da trengtes det vel en utluftning. Han satt i augustinerklosteret innenfor Santa Maria del Popolo og var sint på alt luksuslivet rundt seg. Alteret ble forresten skydd av katolikken i 450 år og ble først gjenåpnet for alminnelig bruk etter 1960. Det var antikken som var forbildet for alt det nye som ble bygget rundt plassen på 1500-tallet. Imperiet hadde verdensomspennende mål, det samme som kirken, og som i antikken satt det også nå en keiser i Roma som ville erobre verden. Det skulle altså ikke være tvil om budskapet når man ankom Roma, ikke minst for protestanter som måtte forville seg inn gjennom byporten. Her ble alle propagandamotivene plassert på rekke og rad, fullastet av imperialsymbolikk – triumfbuen over portinngangen, den mektige ovalplassen med obelisken midt på, og de to tvillingkirkene som innfattet Strålegatene med korson i midten. Det var først når alt dette var fordøyd, at man kunne gå videre inn i byen. Triumfbuen og Kristina i antikken var triumfbuene symbolet på viktige seire, opprinnelig på slagmarken. De hvelvet seg over gater og streder som sokler for stolte keiserstatuer, eller sto som frittstående, frittstående porter inn til plasser og byer. I ettertid dannet de romerske seiersburene forbilder for alle slags typer av æresporter. Vi finner dem som innganger til kirker, som korbuer foran altere og som baldakiner ved statsbesøk. Eller som rene kopier, som Napoleons triumfbue på Stjerneplassen i Paris, som ble påbegynt i 1806. Den siste varianten av typen, i samme by, er La grande arche, fra 1990, for enden av Champs-Élysées. Den er den største triumfbuen som hittil er laget og står som en kjemperamme midt mellom høyhusene i La Défense. Triumfbuen mot Piazza del Popolo gjentar alle trekkene i det romerske forbildet. Den store åpningen i midten var for kjørebanen, og de to mindre åpningene på hver side var for fortauene. Men keiserstatuen på toppen er nå blitt erstattet av pavevåpenet. Øverst hadde pave Alexander den syvende forstørret sitt familievåpen så voldsomt at både stjernen på toppen og de seks fjellkollene under kunne sees helt fra den andre siden av Via del Corso, halvannen kilometer lenger borte. Pavens familiehuset Kiji hadde i årevis hentet ut krystaller fra fjellene rundt Tolfa, og slikt ble det penger av, og også våpenskjold. Nå hører det med til historien at triumfbuen ble oppført til en helt spesiell anledning. Den store arkitekten Gian Lorenzo Bernini hadde tegnet den, riktignok bare med én bue i midten, og anledningen var ankomsten til Drottning Christina av Sverige lille julaften i 1655. Over buen står det skrevet på latin For et lykkelig og gudbenådet besøk. Det er mulig at Kristina var glad, men paven og kardinalene var i alle fall overstadig begeistret. Dronningen hadde nemlig lagt kronen vekk og konvertert til katolisismen. Det helt spesielle var imidlertid at hun var datter av svenskekongen Gustav den 2. Adolf, som kjempet som protestantenes anfører mot katolikkene under tredveårskrigen. Konverteringen til Romerkirken var derfor et propagandascoop for paven, og hun ble da også mottatt med ekstrem pungp og prakt. Da fikk det heller være at hun satt i bukser på skrevs over hesten og var vel grov i røsten. Men målet helliget middelet. Kristina bodde 34 år i Roma, laget en del oppstuss i pavestaten og ligger pent begravet i Petterskirken. Obelisken og potensen Det første Kristina og andre møtte midt på plassen, var obelisken. Den ble satt opp allerede i 1589 av den driftige renessansepaven Psixtus 5. Og hva sto den for? Obelisken skulle uttrykke seier og makt. Og det hadde obelisker gjort helt siden faraoenes tid. Det var keiser Augustus som brakte de første obeliskene til Roma etter erobringen av Egypt i 30 før Kristus. Siden ble det langt flere av dem, etter hvert ble hele 21 av disse tonntunge spydspissene spredt over hovedstaden av etterfølgende keisere, og mange av dem ble også kopiert. Opprinnelig sto obeliskene som vaktstolper foran tempelinngangen i Egypt. Den som kneiser på Piazza del Popolo kom fra Ramses den 2.s tempel i Heliopolis og er 25 meter høy, og da Augustus tok den med seg, så var den allerede 1200 år gammel. Keiserne gjenbrukte disse obeliskene både som urvisere på store plasser og som blikksamlere i svære idrettsanlegg. Slik kom meningen med dem til syne, de både fanget solen og ga bud om maskulin styrke. Alt dette ligger uttrykt i selve formen. Først og fremst er obeliskene kneisende vertikaler, og vertikaler står for makt fordi det høye alltid vil synes viktigere enn det lave. Den som står på bakken, må se opp til toppen, og den som er på toppen, har full kontroll med den som er på bakken. Som symboler er obeliskene i slekt med bautaer og monolitter, men også med tårn og høyhus som billedgjør både kirkemakt og kapitalmakt. Konkurransen om å bygge de høyeste skyskraperne i New York har da også slett ikke å gjøre med behov for ekstra loftsrom. Men like viktig er obeliskene som uttrykk for mannlig potens. I Egypt ble spissen belagt med gull, det blinket i solen, og gullet kastet lysstråler over jorden. Og jorden var symbolet på kvinnen, hos grekerne kalt Gaia, og som ble gjort fruktbar av lysblinket som ga liv og vekst til folket. For riktig å understreke hvem mann med stor bokstav var i denne forbindelse, ble faraoenes fortreffeligheter hugget inn i hieroglyfer langs alle de fire sidene. Uten å rødme det grann så gjenreiste renessansepavene obeliskene på nye og strategiske steder i Roma. De ble satt for enden av rette gater og midt på plasser som iøynefallende peilepinner for pilegrimsmassenes vandringer til de hellige stedene. Slik hadde kristendommen overtatt obeliskens gamle symbolinnhold. En from etterfølger er de svarte spirene på norske kirkegårder. De peker mot himmelen som et uttrykk for ønsket om evig liv. Obelisken på Piazza del Popolo, derimot, hadde nok mer realpolitiske undertoner, for hva hadde erstattet gullet på toppen? Korset og pavens våpentegn, selvfølgelig, for nå var det han som var farao og keiser og som skulle bringe fruktbarhet til verden med den katolske kirken. Det er altså ingen tvil. Augustus befestet Roma som verdens navle ved å slepe obelisker fra de beseirede provinsene. Nå signaliserer paven nøyaktig det samme til alle dem som kommer inn gjennom byporten fra nord. Ovalen og Petersplassen I antikken ble de besøkende ført rett frem mot byen gjennom et smalt og avlagt plassrom. I løpet av middelalderen vokste det opp høye murer og kloster og hager på begge sider av denne plassen. Alt dette ble revet av arkitekten Joseppe Valadier. I 1824 hadde han omformet plassen til en mektig oval. Den ligger med hovedaksen på tvers og er omgitt av like fasader rundt det hele. Den brede tverrformen gjør at den besøkende som kommer inn byporten, stopper opp og ser til hver side. Da vil man oppdage at ovalen inngår i en tverrgående landskapsakse som starter på den grønne Montepinciohøyden til venstre og optisk rettes videre mot Tiberen til høyre. Innrammet av frodige trær starter et vannløp fra de tre buene under utsiktsterrassen på toppen på Monte Pincio. Vannet faller via store sprang og høye terrasser ned skråningen, ut på plassen og dukker opp igjen i fontenene rundt obelisken på midten. Også på den andre siden av plassen ble det satt trær som senere ble ført videre i en snorrett allé, og alleen fører frem til et mål som ligger på den andre siden av Tiberen er Peterskirken, som er bygget over aposten Peters grav og er selve hensikten med alle pilegrimenes besøk i Roma. Kuppelen på Peterskirken ser man ikke før man er oppe på utsiktsterrassen på Montepincio, men Petersplassen står man faktisk på allerede. Hele entreen er som en forberedelse av dette målet og ble formet som en kopi av Berninis mektige ovalplass foran kirken. Og obelisken står midt i ovalen, akkurat som på Petersplassen, og plastgulvet har den samme skålformen som der. Budskapet var altså tydelig. Vel kan den besøkende haste rett frem og inn i byen, men først skal han presenteres for hele pavedømmets basis med en siktlinje på tvers. Tvillingkirkene og Maria. Også tvillingkirkene på hver side av Via del Corso presenterer noe viktig for den som kommer inn på plassen. De like byggene ble laget på 1600-tallet som to kneisende portstolper som markerer adkomsten til Roma og innfatter de tre strålegatene som skjærer seg gjennom den tette bebyggelsen. Begge kirkene har identiske søylehaller foran inngangene, og på bjelkene så står det skrevet GASTALDI med svære bokstaver. Girolamo Gastaldi var en styrtrik kardinal som i årevis hadde vært på ivrig jakt etter å sponse en kirke for å kunne skrive navnet sitt på hele fasaden. Han ønsket å bli husket for ettertiden og fant til slutt hele to kirker å skrive på, og da han døde, ble han begravet i den ene som takk for pengene. Kirkebyggene ser helt like ut. Det samme gjelder klokketårnene som flankerer innfarten til Via del Corso, men de er allikevel litt forskjellige. Begge bygningene er åttekantede med kupler over, men er ulike fordi tomtene har forskjellig størrelse, men med litt triksing mellom oval og sirkel ble kupplene sene identisk ut for å passe som verdige portaler inn til pavenes by. Dette portalmotivet er anvendt i arkitekturhistorien om igjen og om igjen, som uttrykk for nettopp verdighet. To like tårn på hver side av en inngang forekommer ofte i store monumentalbygg, og finnes både i egyptiske templer og gotiske katedraler. Akkurat det samme innholdet ligger bak når vår tids villaeiere lager høye portstolper inn til sine hager. Ofte så har de også lykter eller løve på toppen for å gi verdigheten et ekstra løft. Mot Piazza del Popolo er dette portalmotivet knyttet til et religiøst innhold. Begge kuppelkirkene er nemlig viet til Maria, himmeldronningen, den ene til Maria av Det hellige fjell og den andre til Maria av miraklene. Og med Santa Maria del Popolo, altså Folkets Maria, som også var viet til henne, var hele plassen innfattet av kirker, til Madonnas ære. Og det var selvfølgelig ikke tilfeldig sett med motreformasjonens øyne. Maria var nemlig Romerkirkens mor som hegnet om sine barn, og Maria som hadde sagt ja til å føde uten mannlige betingelser, skulle være en påminnelse også til katolikker, om å si ja til det meste, uten å protestere, slik Luther hadde gjort, for heretter skulle det være slutt på at noen prøvde seg på den slags, iallfall fra den samme plassen. Strålenettet og makten Il tridente, de tre gaffeltennene som springer ut fra Piazza del Popolo, ble strammet opp på 1500-tallet. Etter at pavene i 1377 flytter tilbake fra Avignon, der de hadde bodd i nesten 70 år, startet de med en gradvis opprustning av det som var igjen av det nedfallende Roma. Et vesentlig ideologisk poeng var å bygge videre nettopp på sporene fra keisertiden. Et slikt spor er skrågaten til høyre fra Piazza del Popolo, den som heter Via di Ripetta og som betyr den lille havnegaten. Den leder ned til Tibern og broen som i middelalderen førte pilegrimene over til Petsjiken. Den andre skrågaten til venstre heter Via del Babuino eller Baviangaten og var oppkalt etter en klumpet antikkskulptur som lå langs veien. Gaten i midten, Via del Corso, er uten sammenligning den mest betydelige av de tre. Den løper som en fortsettelse av den antikke innfartsgaten via Flaminia og var en slags datidens Karl Johan, som tidligere sagt, med høytidelige statlige prosesjoner og triumftog. Etter vellykkede erobringstokter marsjerte seiersherrene frem til Jupiter-tempelet på Kapitol for å takke gudene. Anført av de beseirede fangene og de stjålne trofeene kom Imperator kjørende i sin quadriga som var en slags krigsvogn forspent med fire hvite hester. Han var kledd opp i guden Jupiters drakt, med purpurmalt ansikt og purpurkappe og laurbærkrans. Med betegnelsen Pompa Triumfalis ble det angitt hvordan det hele skulle forløpe. Hovedpersonen skulle bevege seg fremover med pompa, altså i sakte prosesjon. Og med stor verdighet, i kontrast til, må vi nok tro, klynkingen fra fortroppene. Herfra har vi uttrykket pomp og prakt, og det er faktisk fortsatt slik at konger og paver i fulle pontifikalier bør gå sakte. Vi kan jo tenke oss hvor mye høytid det er igjen hvis de begynner å løpe. Via del Corso er smal og trang, en by som er omgitt av murer, kan ikke ødsle med plassen. Men for hestevedløp var både dybden og bredden perfekt. Gaten ble i 1466 oppkalt etter Le Corse dei Barberi, barbarenes hestevedløp, der rytterløse hester ble jaget fra den ene til den andre enden som en del av karnevalet før påske. Alle kunne følge godt med, men med fare for liv og lemmer, mens aristokratiet kastet konfetti fra balkongene over plepsen. Il Trilente ble kopiert over hele Europa. Strålegatene som sprang ut fra ett punkt, passet som hånd i hanske til barokkens ideer om eneveldets makt. Motivet ga et frapperende uttrykk for kontroll og var nok mer enn bare estetikk hvis noen yppet seg i bakgatene. Soldatene kom svært raskt frem. Først ute når det gjaldt å kopiere dette motivet, var Frankrike. I Versailles la solkongen slottet sitt i fokus for et tridente som kontrollerte og ordnet både parken og byen, og i Sankt Petersburg var det Admiralitetet som ble lagt som en edderkopp i midten. Ja, selv i Oslo gjenspeiles disse strålegatene fra Roma. Fra midt på slottsbalkongen føres Karl Johans gate snoret ned til Universitetsplassen og Stortinget, akkurat som Korsson. St. Olavs gate til venstre for balkongen løper skrått opp til St. Olavs kirke, og Håkon den syvendes gate til høyre for balkongen løper skrått ned mot Akershus festning. Riktignok så ble ikke alt gjennomført slik slottsarkitekten hadde tenkt seg det i 1838. Skrågatene ble forskjøvet og Slottet ble skjult av en park, men så var da jo også eneveldet på hell. Allikevel er det ikke tvil om ideen. Med utstrålende synsakser fra balkongen så skulle de fire statsmaktene i et samfunn forenes – kongen, folket, kirken og forsvaret. Iltridente hadde altså nådd helt opp til Norge. Kanskje et paradoks å tenke på når vi haster over Karl Johans gate for å hente bilen i Håkon 7.s gate, at vi faktisk går i et gatenett som er skapt av paven i Roma. Vi vender oss mot byporten, og så går vi opp til høyre mot Montepinio langs den steile trappen inntil kirken Santa Maria del Popolo. Vel oppe på toppen av trappen så krysser vi eh, trafikken og redder oss over i skråningen som leder videre opp til Monte Pincio og målet vårt, som er utsiktsterrassen. Denne skråningen er formet som en liten og romantisk lund, og danner en kontrast til det store og åpne plassrommet som vi nettopp har forlatt. Stiene krøller seg oppover mellom frittvoksende akantusblader, under mørke trær og som med tette kroner. Disse akantusbladene som er flikete, de minner faktisk om rosemaling. Og det er riktig, det, det var nemlig sørfra de kom, fra Hellas og Roma, alle de derre slyngede rankene som vi ser på norske boller og skap. Langs kanten av denne lunden så løper Il Muro Torto, den slyngede bymuren fra keiser Aurelians tid, som var på slutten av 200-tallet etter Kristus. Utenfor muren så ser vi ned på inngangen til den vidstrakte Borgese-parken. Parken er oppkalt etter kardinal Chipione Borgese, som var som en hund etter kunst, og han skydde ingen midler for å få tak i det aller beste i samtiden, som han kunne fylle villaen sin med. Og det beste, det fikk han. Den lille, hvite villaen La Palazzina ble spesialbygget til formålet, med skulpturer i den høye første etasjen. Og med malerier i annen etasje. Arkitektene var egentlig en kommodesnekker, og det ser man tydelig, villaen er som et lite, symmetrisk slott med tårn og utspring, og på hver eneste ledige veggflate var det skufflignende firkanter med antikke relieffer. De fleste av disse relieffene ble senere stjålet av Napoleon, og det vi ser nå, er bare kopier. Inne i salene så samlet Chipione alt det beste fra samtidskunsten, som sagt, og også, selvfølgelig, mye fra antikken. Her figurerer Berninis dynamikk og Caravaggios dramatikk og Raphaels sødme, pluss en rekke verker av Bologna-skolens lysmestere. Og alt er plassert i rommene uten systematikk og tema, for kunsten skulle utelukkende fylle dem og danne, et slags gledefylt kaos, for bare slik kunne gjestene underholdes og stadig bli overrasket av hva som befant seg rundt neste hjørne. Bygningen var utelukkende et lyststed og var bare til bruk om dagen og like mye ute som inne, for i parken var det nedgravde grotter for sommermiddager, små teatre, turneringsarenaer, hemmelige hager, hønsehus og svære bur med eksotiske fugler. Scipione var en munter herre, han var stor, fet og raus og styrtrik. Han ble kalt for Delizia di Roma, Romas glede, og var en av de første som åpnet villaen sin for publikum, når han da ikke selv skulle ha en liten supé med fullt fyrverkeri. Borgeseparken grenser inntil Montepinciohøyden med det store utsynet over Roma der vi skal. Vi går opp til toppen av høyden via den siste trappen langs bymuren.